Presenterer du også gamle PowerPoint-prestasjoner som ikke tilpasset brevformatstedet? Da bør du følge med på dette tipset. Det lenge siden vi har brukt disse firkantede gamledagse skjermene. De fleste skjermer finnes jo nå i brevformat. Og da det viktig at prestasjonen din også tilpasset brevformat, men dessverre mange maler og gamle prestasjoner ikke tilpasset det nye brevformatet. Så i dette tipset skal jeg vise deg hvordan du kan konvertere din gamle prestasjon til et nytt brevformat. Og du skal også få se hvordan du kan forsikre deg om at du lager nye prestasjoner med riktig format. PowerPointer som laget i en 4-3 format, altså det gammeldags firkantede formatet, så ser du her at utseendet blir veldig rart når du presenterer det. Du får sorte streker på hver side, og du får ikke brukt hele skjermbildet. For å rette opp i dette, så er det egentlig ganske enkelt. Da klikker du bare på utforming, og velger her lysbildestørrelse. Og som du ser nå, så ligger den her på en standard 4-3-visning, og vi ønsker nå å konvertere den til brevformat 16:9. Så her velger vi brevformat. Her får du nå et spørsmål om å maksimere eller sikre tilpasning. Og velger du maksimer, så maksimerer du størrelsen på innholdet. Velger du sikre tilpasning, så skalerer du innholdet i lysebildet og PowerPointen din, slik at det passer med det nye formatet. Og slik kan da innholdet se ut etter du har gjort endringen til brevformat. Husk at du går gjennom hele presentasjonen din, og du må kanskje regne med noe etterarbeid og justering på tekst og bilde, slik at presentasjonen din 100% etter du har gjort konverteringen. Så husk på at det brevformat du har valgt når du oppretter en ny PowerPoint. Det var alt vi hadde for i dag. Hvis du likte denne videoen, så abonner på YouTube-kanalen vår. Vi ses i neste video.